president. Valdres tingrett ønsker ikke å bli lagt ned og har i høringssvaret skrevet at citat, at det skal være åpenbare kvalitetsforskjeller mellom store og små domstoler, mener vi det heller ikke er faglig belegg for å hevde. Nord-Gudbrandsdal og Sør-Gudbrandsdal tingretter skriver citat, domstolen er avhengig av tillit og et godt omdømme, og det skapes best ved nærhet til brukerne. Hvilket grunnlag har statsråden for å hevde at mindre domstoler har dårligere kvalitet enn større, og at tilliten blir bedre med færre rettskretser og mindre nærhet? Statsråd Mæland. Ja, president, jeg er veldig glad for at representanten trekker frem høringssvaret fra Valdres tingrett, fordi la meg sitere høringen. Valdres tingrett er en liten domstol med 3,5 årsverk, og vi er sårbare med hensyn til sykdom, har begrenset mulighet til å bygge opp fagmiljø og drive moderat spesialisering. Det sett i sammenheng med en utvikling i retning av mer tidkrevende og komplekse saker, reduserte budsjetter og økt krav til digitalisering og sikkerhet, medfører at vi også ser behovet for en domstolstruktur som gir en enda mer fleksibel bruk av dommer- og saksbehandlingsressursene enn i dag. Valdres tingrett er altså fornøyd med at departementet går inn for at vi skal være et rettssted. Vi mener, Valdres tingrett er fornøyd med at departementet går inn for at vi skal bestå som rettssted. Vi mener departementet har funnet en god balanse som sikrer viktige lokale kompetansearbeidsplasser ute i distriktet, samtidig som domstolen gjør oss bedre i stand til å møte de økte krav som stilles til oss. President, dette er altså poenget mitt. Jeg mener ikke at små domstoler er dårligere enn store domstoler, men de har ikke samme mulighet til å drive systematisk kompetanseutvikling. Selv om sakene avgjøres av den enkelte dommer, så er det viktig med et sterkt fagmiljø rundt enkeltdommere som kan gi innspill til relevante rettskilder og diskutere generelle problemstillinger. Kollegiet bør også være stort nok til at det er rom for at dommere kan tilegne seg ny kunnskap gjennom kurs og videre utdanning. Det kreves større fagmiljø enn det for eksempel Valdres tingrett har i dag. Valdres tingrett er for øvrig en av 40 av i alt 60 tingretter som har skrevet brev til Justisdepartementet og til Justiskomiteen og uttrykt sin støtte til regjeringens forslag. Helt til slutt så har jeg lyst til å presisere at jeg er helt enig i at nærhet skaper tillit, og derfor så har også regjeringen foreslått at alle rettssteder skal opprettes slik at nærhet til brukerne blir nøyaktig den samme som i dag. Ikke som en midlertidig løsning, men som en permanent løsning frem til Stortinget måtte mene noe annet. Strand. God president, vi kan helt sikkert slå hverandre i hjel med sitater fra høringsinnspillet, og jeg synes også Valdres tingrett har et veldig viktig poeng, nemlig at det bør være brei politisk enighet om de forslagene til slutt lander på her, sånn at dette står seg over tid, og at det er bare knapt 20 år siden sist det var runder med spørsmål om nedlegging. Riksrevisjonen har jo også gjort vurderinger, og de avdekket at det var både små og større domstoler som hadde for lang saksbehandlingstid. Valdres tingrett var jo blant de med best effektivitetsnyttelse, men det har ikke skånet den domstolen fra å bli nedlagt som selvstendig domstol. Og apropos skåning, så er konsekvensene for de ansatte fortsatt åpent. Både tingretten i Nord-Gudbrandsdal og Sør-Gudbrandsdal og Valdres trekker frem at minimumsbemanning ved rettsstedene må til for å betjene folk på en god måte lokalt. Anerkjenner ikke statsråden innspillet om minimumsbemanning for lokal rettssikkerhet og kvalitet? Statsråd Mæland. Ja, president, jeg har ikke noe ønske å slå hverandre ihjel med ord, men jeg opplever hele tiden at særlig Senterpartiet forsøker å gjøre en faktisk fremstilling av noe som ikke er faktum i saken. Det er problematisk. Når vi sier at alle steder det domstolet i dag skal det fortsatt være det, så forholder man seg ikke til det. Man sier hele tiden at det er egentlig bare noe vi sier, men ikke mener. Det sier vi, og det mener vi. Når det gjelder minimumsbemanning, så har vi vært helt åpen for å diskutere det. Det var også en del av høringen. Men noe av høringsinnspillene gikk på at ordet minimumsbemanning veldig ofte kan tolkes som en maksimumsbemanning, og det ønsker vi ikke. Vi har store domstoler med kø, vi har små domstoler med kø, men vi har mange små domstoler som heller ikke utnytter kapasiteten sin, som vil kunne behandle flere saker. Det er veldig bra, og det kan bidra til økt bemanning. Men vi har vært helt åpen for dette. Man skal ha like mange dommere som i dag. Man må ha saksbehandlere, og skal tingrettene være likeverdige slik vi har sagt, så må man ha administrative ressurser.
Ærede president, jeg mener jo å ha forstått at i domstolloven så peker man på at det er en domstol per rettskrets. Og i høringsinnspillet som vi legger til grunn for diskusjonen, så blir det jo trukket frem nettopp at minimumsbemanning hadde vært et viktig poeng, også for bedre utnytting. Og apropos dette med å dele på saker eller å ha fleksibilitet i kapasitet ved ulike domstoler, så er det et viktig poeng for å skape tillit at domstolene fungerer og at gjennomføring av saker ikke for eksempel har tekniske utfordringer, eller at man ikke kan dele på saker på grunn av tekniske hindringer, eller at man for eksempel blir målt på effektivitet og derfor ikke ønsker å dele på saker. Valdres tingrett sier i høringssvaret, citat, vi er avhengig av at alle rettssteder utstyres med nødvendig digitalt utstyr og ellers gjøres litt så funksjonelt rettssted som mulig. Det vil medføre redusert rettssikkerhet for det rettssøkende publikum for A- og B-domstoler. Har statsråden sikret at alle landets domstoler har hatt like gode muligheter for kvalitet og gode løsninger? Statsråd Mæland. Ja, president, det er jo slik at denne regjeringen har hatt et historisk løft for domstolen når det gjelder digitalisering. Det skal vi ha også neste år, i tillegg til at vi har et historisk løft, dette domstoladministrasjonsord, det er ikke mine, på bemanning av domstolen. Så det har skjedd enorm utvikling, men vi trenger fortsatt å investere, vi trenger fortsatt å prioritere, og det skal vi gjøre. Jeg må bare gjenta, det eneste som endrer seg, i realiteten, i den grad man måtte ønske å diskutere realiteten, det er at det blir færre sorenskrivere, færre ledere. Det blir flere dommere, ingen sorenskrivere mister jobben, de blir dommere på heltid, heller enn sorenskrivere. Det er den eneste endringen. For alle som bor knyttet til å jobbe knyttet til en domstol, vil ikke noe endre seg. Men vi får flere domstoler som ledes av en sorenskriver. Den eneste realitetsendringen vi foreslår, og det gir større fleksibilitet, og det gir større mulighet for å flytte på saker mellom domstolene.